Etter å ha blitt skilt for femte gang, har Stein bestemt seg for å bli flinkere til å pleie forholdet til sine barn. Altså, jeg ser jo det i eftertid, at jeg kunne vært en litt mer tilstedeværende far. Men det er rart med det, når man bor i et hus på 700 kvadratmeter med fem bad, så skal det liksom noe til å treffes også. Steins yngste sønn har vokst opp hos sin mor, men i dag skal Stein hjelpe han med å flytte for seg selv. Hallo? Ja. Ja, ja, dette her, det er sønnen fra mitt tredje ekteskap, vent da. Trine Tutten, Merra Dragen her. Fjerde ekteskap, ja. Og det morsomme er at han heter det samme som hvordan han en dag kommer til å tjene store penger. Arve. Jeg vil jo klare meg selv, da. Å, du vil klare deg selv, ja. Stå på egne ben. Og da spør jeg bare hvor mye trenger for å få til det. Jeg klarer meg uten pengene dine. Og da spør jeg meg selv, hvor har han det fra? Han har det fra moren sin. Hun også må klare seg uten pengene mine. Så det er en fin gutt, da. Jeg mener, han har vokst noe så fryktelig mye siden sist jeg så det. Mye som skjer på 10 år. Ja, er det 10 år? Ja, tiden går altså så jævlig fort. Men det er jo også et godt tegn, for da har man det moro. Ja, ja, så her er det, ja. Ja, her er det. I hvert fall splitter nytt etter huset ditt, hadde jeg jo ikke rukket å avduke det engang. Åja, så er det utvendige heis, ja. Nei, det er heisen til de som jobber her på Pudsopp. Ah. Det er en grunn til at hele bygget er i plast. Nei, men se der. Du, det er artig å se Akerselven fra denne vinkelen, altså. Tenk at bare 100 meter den veien, så er du på vestkanten. Ja. So close, vet du. But yet so far. Ja, nå skal jeg hjelpe deg med den bæringen. Help me. It's so heavy. Take this. And this is the 13th floor. And the steps, Debbie. Steps. And this, you. Hallo. Ja. Hva skjer her nå? Hva skjer her nå? Du skulle hjelpe meg. Ja, men jeg hjelper deg. Hvem tror du lønner disse filippinske jentene, da? Her. Se, jeg kan bære, jeg. Nå bærer jeg. Jeg ser. Heal yourself without the dead. Når pappa aldri bryr seg. Ja, ja. Mye rart som rører seg rundt i et ungt sinn. Nå kommer jeg.